Es macht klar. Und ich pass auf, Horror. So. Ja, da kommt er. Litt sleivere i dag enn tidligere. Ja, men det er bare flott. Akkurat passelig i grunnen i forhold til kaka. Ja, først og fremst skal vi feire bitcoin i dag. Det kommer ikke til å glemme datoen. Det var ikke i dag da, men i går. Halloween. 31. oktober. Flere som har lyst på kaka. Jeg kommer ikke til å sjekke hvorvidt de er oppmeldt i kurset. Sant? Så det er bare å enjoy. Ja. Vi skal se litt på hvordan ble bitcoin mottatt for 10 år siden. Vi skal se på den akademiske arven eller stamtavla til bitcoin. Kom ikke ut av ingenting. Det er ingenting som gjør det. Alt bygger på et eller annet. Andre smarte ideer, andre glupe tanker. Ja, slik er det med grunnen alt. Det er en evolusjon. Vi skal litt innom det som jeg har snakket om tidligere. Smarte kontrakter. ICO. Så da en ny finansieringsordning. Og dette her med stabil valuta. Kryptovaluta som er stabil. Det høres ut så voldsomt motsetningsfullt, men det finnes i alle fall forsøk på det. Og vi skal også se på denne her infrastrukturen, men vi skal se den i sammenheng med åpne og lukka blokkjeder. Det har vi bare så vidt vært inne på. Vi skal ta det litt nøyere. Det er en stor forskjell på åpne blokkjeder, som bitcoin, og lukka blokkjeder, som vi skal se eksempel på. Ganske forskjellig. Se hva som er den viktigste forskjellen. Så skal vi også se litt på finnes det fungerende system i dag? Bygge på blokkjedeteknologi. Er det bare hype på godt norsk, eller finnes det også fungerende program og applikasjoner? Det finnes jo selvsagt kryptovaluta. Det jo en applikasjon på sett og vis. Og den jo, må vi si, relativt vellykka. Etter 10 år, så må vi si at det en relativt vellykka anvendelse av blockchain-teknologi. Men vi skal se på andre muligheter, annen bruk enn valuta. Og resten av kurset, vi begynner å nærme oss slutten. Ikke så mange forelesninger at det. Dette noen tanker jeg har. Ingenting fastlagt her. Men neste gang så skal vi se på valuta og veksling. Det som på fagspråket heter forex eller FX. Foreign exchange. Og se da først de grunnleggende tingene, men også se det i kryptosammenheng. Fordi bitcoin, alle de andre kryptovalutaene, det jo fremmed valuta. Å kjøpe og salg oppfører seg akkurat på samme måte som annen fremmed valuta, fiat-valuta, euro, dollar, norske kroner. Vi må se litt på hvordan dette markedet, hvordan fungerer det? Sentrale begrep. Det noe de har hatt tidligere i undervisningen? Eller ikke noe særlig. Vi skal bare ta helt sikkert grunnleggende da. Kanskje vi skal se litt på dette med disruptiv innovasjon. Det så som flott ut, men disruptiv, forstyrrende. Altså noe som kommer inn og så forstyrrer det etablerte. Og bitcoin, kryptovaluta, jo helt klart en slik teknologi. Til og med litt truende. Det jo ofte tilfelle med disruptiv innovasjon. Truer bestående.
Jeg håper at vi kan få inn bitcoin-veksler Sturle Sunde. Jeg har jo vært i kontakt med han og prøvd å få inn dato. Han kan fortelle litt om virksomheten sin. I så fall så har det prioritet over det andre. Vi får se litt på det. Og så er det jo et seminar 12. november. Mandag 12. Så må vi snakke litt om regulering av kryptovaluta. Og så får vi se siste time, siste dobbelttime. Kanskje vi skal Ja, kanskje vi kan foreslå hva vi skal ta. Og så er det eksamen 27. november. Så da er det type hjemmeeksamen eller altså ikke fysisk. Ikke krav om fysisk oppmøte. De kjenner kanskje systemet Wiseflow. Jeg gjør det ikke, men blir jo kjent med det. Ja, men først av alt så skal vi jo Nå kan jo de som da føler det på nettet, kanskje ikke så mange, angrer bare ikke det i Sogndal i dag. Ja, tar vi pausen 31.10.2008. 10 år, en dag siden. Så kom jo den her. Dette har vi gått grundig gjennom. Bitcoin white paper. Så grundig som vi i grunnen kan gjøre det. Det var smått der, men det er ikke nøye. Men dette var den første Den 31.10.2008 så sendte Satoshi Nakamoto ut denne e-posten til i lukka gruppa, eller altså i e-postlista. The cryptography mailing list. Så da var en del kryptografer, folk som jobber med kryptografering. Cypherpunk kaller de seg. Altså litt slik utenfor det etablerte, får vi si. Men flinke folk. Og han starta den e-posten med I've been working on a new electronic cash system that's fully peer-to-peer with no trusted third party. Det er på en måte essensen av hele dokumentet og konseptet. Dette var konseptet. Dette var ideen hans. Bitcoin som system var ikke lansert. Det gikk enda et par måneder før det ble lansert. Men dette var ideen hans. Han skriver jo senere at han måtte lage systemet for å klare å skrive dette. Så han hadde egentlig laget det, men hadde ikke satt det i gang da. Han måtte teste ut for å se om ideen faktisk stemte. Og slik er det jo òg ofte med internetteknologi. Vi var så vidt inne på det med hvordan blir endringer i internettprotokollene gjort. Du må ha en idé. Men først, enda viktigere nesten, du må ha et bevis på at dette fungerer. Du må ha en fungerende pilot, eller altså en faktisk fungerende implementasjon, for å si det alt sånn fint. Du må vise at dette fungerer i praksis. Og slik jobber han, eller hun, vi vet jo ikke da. Slik jobber Satoshi òg med bitcoin. Koder samtidig som dokumentet da etter hvert ble skrevet, men testa ut. For å sjekke at ideen holdt vann. Og så ofte er tilfellet med nye ideer. Ingen jubel i starten. Tvert imot så kom det en del spørsmål og kritikk. Dette fungerer ikke, sant? Dette skalerer ikke. Dette kan umulig fungere. Ja, og så videre og så videre. Det var de første reaksjonene. Og det er jo ganske naturlig, da. Og det er jo for så vidt viktig, sant? Fordi hvis ikke du får kritikk, så får du heller ikke testa en del kritiske spørsmål. Men det var en spesielt, en som heter Hal Finney. Han hadde òg en del spørsmål, men han så umiddelbart potensialet i dette. Mer enn de andre som da svarte på e-posten.
det er interessant hvis de har tid igjen da. Hvis de har tid, så er det interessant å se på de spørsmålene som han stilte i starten. Og det er en del av de spørsmålene som vi har diskutert underveis i kurset. Akkurat de samme tingene som de har lurt på, kanskje fortsatt lurer på da. De lurte han litt på også, og fikk forklaring fra Satoshi Nakamoto på hvordan dette her fungerte. Og etter hvert så kom Hal Finney med gode forslag til forbedringer av systemet. Så den mest viktigste personen i bitcoin-utviklingen, det er Hal Finney. Han døde i 2014, så han er dessverre ikke her lenger, men han var en også en viktig person i starten av bitcoin. Særlig det første året. Han er jo også blant de som da har vært mistenkt for å være Satoshi Nakamoto. Ja. En annen dag som vi må merke oss, det er 22. mai. Det er bitcoins nasjonaldag. Første offisielle handel med bitcoin skjedde 22. mai 2010. Altså nesten 1,5 år etter at systemet ble lansert. Det var den første kjøpet. To pizza for 10 000 bitcoin. Sitter med litt ekkel smak i munnen, kanskje etter du har svalt siste biten. Han som kjøpte den pizzaen, han sier at han angrer ikke helt ikke. Jeg har ikke tenkt noe på at dette er verdt din formue i dag. For han var bare et poeng å vise at bitcoin kan også brukes til å kjøpe ordinære varer og tjenester. Og klart på den tiden der så var bitcoin nesten ikke verdt noen ting. Jeg kan jo selv rekne ut, snakke om øre. Og det var vanlig å gi vekk. For folk til å ta i bruk bitcoin så var det vanlig å gi vekk. Jeg kunne gi deg 1000 bitcoin, sant? Uten at det var, kanskje det var kroner, 10 kroner, ingenting. Og det fanns ikke tappekraner på internett. Bitcoin fortsatt, da du kunne bare skru på kranen og tappe bitcoin. Det var vist helt vanvittig ut, men slik var det i starten da. Nesten ikke verdi, og dermed så var det ikke vanskelig å gi vekk. Så hver 22. mai så er det en del arrangement og en del styr rundt bitcoin. Det blir ikke for oss da, for dette er vel, vi får se, det er vel et høstkurs som vi går glipp av akkurat den dagen. Her er bare en slags kondensert det viktigaste tinget med bitcoin og bitcoin sitt framöver. Det är något som heter Satoshi Roundtable, så då är lite det är en exklusiv grupp. Det är något som blir inviterat till privat öj en gång i året. Och så sitter vi och diskuterar. De bestämmer ju inte något med bitcoin bara för att ha sagt det då, heldigvis. Men de diskuterar och forskjellige ting rundt bitcoin da. Og de lager den der, som jeg sier da, slags, det er mer en ønsketenkning da, at slik bør bitcoin være. Åpen for alle, åpen kode, gjennomsiktig, fritt tilgjengelig, hva som er viktig. Ownerless, altså ingen eiere, ekstremt viktig. Identitet, vi kommer inn på det med, når vi skal diskutere regulering, større og større krav om at folk må identifisere seg ved kjøp av kryptovaluta. Så vi sier her, identitet bør være valgfritt, altså det bør i alle fall ikke bygges inn i bitcoin-protokollen. Og så får en håndtere identitet utenfor alt dette hva reglene krever. Uforandrelig, fungible, ombyttbar, min bitcoin er lik din bitcoin, umulig å se forskjell på. Slik er ikke det i virkeligheten. Så det er et svagt punkt når det gjelder bitcoin, men en bør prøve å oppnå det.
Det er 21 millioner bitcoin. Den er ganske viktig. Jo mer bitcoin er brukt, jo sterkere blir den. Det på en måte sier seg litt selv, da. En annen framstilling av essensen av bitcoin, både som monetært system og teknologisk, altså med robusthet. Men vi skal ikke gå noe mer inn på det der. Shelling point, bare for Erik, abstraksjon her. Shelling point har jeg vært borti, da. Det er hentet fra spillteori. Du har her, la oss si, to spillere som har fire alternativ. Alle alternativer er like gyldige. Men sannsynligheten for at begge spillerne velger den røde, er på en måte innlysende, sant? Uavhengig av hverandre. Det er på en måte, hva heter det, focal point. Det er den som på en måte slår deg i øynene, sant? Begge to tenker at ok, hvis jeg velger den, så er det stor sannsynlighet for at den andre velger den òg. Og det er på en måte shelling point. Det er punktet som er på en måte i fokus. Vi bruker ikke mer tid på det. Den akademiske arven til bitcoin er viktig. Fordi bitcoin oppsto jo egentlig ikke ut av ingenting. Da. Han oppsto etter mange tiårs forskning, prøving og feiling. Mange hadde prøvd å lage digitale kontanter. Ingen av forsøkene førte helt fram. Men flere var jo i bruk i kortere eller lengre tid. På 1990-tallet så hadde vi noe som heter DigiCash, som var ganske nær da. Men klarte ikke å fjerne den sentrale autoriteten i midten. Om vi har hatt andre ja, i forskjellige spill, så er jo det der med slags valuta ganske vanlig. Men i vanlig bruk har det ikke vært så mye. Det var en valuta som heter Liberty Dollar, som var i bruk i flere år i USA. Som ble stoppa og stengt og avvikla, da. Men der var det en person eller håndfull personer som kontrollerte. Det var ikke noe ikke var det kryptovaluta, ikke var det på en måte samme type som bitcoin, da. Det var det noen som kontrollerte private penger. Viktige byggesteiner i bitcoin har vi vært inne på litt tidligere. Først og fremst så er det jo da det som skjedde på 1970-tallet. Offentlig nøkkelkryptering. Ekstremt viktig. Det har ikke noe med offentlig sektor å gjøre. Det har med to nøkler som begge passer i den samme låsen. To ulike nøkler, og begge to passer i låsen. Du låser igjen med den private nøkkelen, og du kan åpne med den offentlige. Dette er grunnleggende i bitcoin. Den private nøkkelen, den må du aldri gi fra deg. Den er privat, må være privat. Den offentlige, den er, som navnet sier, offentlig, allment kjent. Den spør du til så mange som mulig, egentlig. Denne teknologien ligger òg til grunn for digitale signaturer. Så da var egentlig det en spesiell anvendelse av offentlig nøkkel, kryptografi. Så det fulgte på en måte naturlig etter at offentlig nøkkelkryptografi ble oppfunnet. Så fulgte på en måte naturlig digitale signaturer. For å gjøre bruk av akkurat denne kryptografien. Og digitale signaturer er jo selvsagt viktige deler av bitcoin og all kryptovaluta. På 1980-tallet så fikk vi flere viktige ting. Først
Som er Merkle Tree. Hash-verdier som blir hashet i ny og ny og ny. Altså et tre av hash-verdier. Til slutt så står du på toppen, eller i dataverdenen så har du jo snutt tre på hovedet, sant? Det er egentlig roti da. Roti er på toppen, og greiner den nedover, like omvendt, og da du lærer i biologien da. Men du kommer til slutt fram til en hash-verdi, så er på en måte en slags sum av alle underliggende verdier. Det gjør at hvis du har den, så kan du lett se hvis noen prøver å endre lenger ned i treet. Endrer du på en av greinene eller blad i treet, så forandrer du hele veien oppover til roti. Det er også det er plasssparende, effektiv måte å avsløre forsøk på svindel. Forløperen, eller grunnlaget for DigiCash, ble laget på 80-tallet. David Chaum, en viktig person innenfor kryptoverden. Og dette med bysantinsk feiltoleranse, som det heter litt kryptisk, det har også vært et viktig arbeid på begynnelsen av 1980-tallet. I korte trekk så handler det om hvordan kan vi stole på et system der vi ikke vet noe om deltakerne? Sier dere her da. Finns det et system der hvis jeg kan stole på mer enn halvparten av dere, så kan jeg stole på systemet. Noen av dere lyger og prøver å lure meg, men flertall av dere er ærlige. Ergo så forrige system som likevel fungerer. Det er på en måte konsensusmekanismen i Bitcoin. Så lenge mer enn halvparten av deltakerne, eller graveren, mineren, er ærlig, så fungerer systemet. Og da kan spores tilbake til denne her bysantinske feiltoleransen. Så ikke hadde noe med kryptovaluta å gjøre den gangen, men det var hvordan skal du kunne stole på ulike komponenter i et datasystem, for de komponentene kunne gi ulike signal. Noen kunne være øyelagde og gi feil signal. Hvordan kunne du likevel finne ut hva som var faktisk tilfelle? Så kommer vi til 1990-tallet. Da er dette med tidsstempling viktig, lenka tidsstempling. Du har en serie med tidsstemplinger, som også er voldsomt viktig i Bitcoin. Og mange av referansene i Bitcoin-dokumentet går jo til publiseringen av Haberos og Netta, som går på tidsstemplinger. Hvordan du ordner det? Proof of work, det er at du må bevise at du har lagt ned en arbeidsinnsats, eller brukt energi på en eller annen måte. To kvinnelige forskere som formulerte det tidlig på 90-tallet, og voldsomt viktig. Det ble sett i systemet av en som heter Adam Beck, vi gjør noe han kaller hash-cash. Og videre så var det en som heter Wei Dai, som lanserte noe som heter B-Money, som også Bitcoin plukket opp mye ifra. Og helt til slutt, en som heter Nick Szabo, som lanserte noe som heter BitGold. Han lanserte tankene om det. Det er ikke noe system. Men der finner du mye av det som ligger til grunn for Bitcoin. Derfor er jo han også løftet frem som en mulig Satoshi. Alt dette kan jeg lese om i den publikasjonen her. Ganske interessant. Da hopper vi til på smarte kontrakter. De vet at det er Ethereum, for da er en annen kryptovaluta, et annet blockchain-system enn Bitcoin. Det er det nest viktigste. Der er smarte kontrakter sentralt, og en smart kontrakt egentlig er det bare et program som er lagret på blockchain. Her er en analyse av smarte kontrakter på Ethereum blockchain.
en analyse av 30 millioner transaksjoner for å se hva er det de blir brukt så? Hva er det de blir brukt i? Og det vi ser her at er nesten alt, nesten alle smarte kontrakter henger sammen med denne token som enten genererer ny valuta eller på en annen måte bruk av token, veksling av token. Halvparten knyttet til den her ERC20 som vi var inne på tidligere. Standard for å lage token i Ethereum, altså lage en ny valuta i Ethereum. Du lager en ny valuta oppå kryptovalutaen. Og ERC21, det bare en videreutvikling av den tanken og den systemet. Så retter en del svakheter her. Halvparten er da brukt til det systemet. Og da her kommer denne her ICO og Initial Coin Offering inn sin viktig del av dette systemet. Og for så vidt disse her desentraliserte vekslingstjenesten også. Her bildet en typisk ICO. Startet med et white paper som lover guld og grønne skoger. Ser bra ut. Ganske bra. Beveger seg over i produksjon. Begynner å halte litt her. Vi kan se at framdriften ikke helt. Og så kommer vi til ferdig produkt. Så er det noe annet enn det jeg startet ut med. Ganske bra bilde på mange av disse her ICO-prosjektet. Og det er ganske voldsomme tall her når vi ser på hvor mye av dette som er rett og slett ren svindel. Her er det antall da, ikke størrelsen på prosjektet, men antall prosjekt. Og mer enn 80% er svindel. Så god grunn til å holde seg under det der. Hvis vi ser hvor mange er det som faktisk kommer over i en fase der de blir handlet med, altså de tokenene som blir laget blir faktisk handlet med, det er bare 8%. Og selv der så forsvinner noen av det, og det står at det med egentlig under 5% altså er vellykka. Så hvis de vil satse på en ny valuta, delta i en ICO, har de kanskje mindre enn 5% sjanse til å lykkes. Det er ganske lite. Så enten skal du da ha ekstremt god teft, eller utrolig flaks. Sannsynligvis så mister du bare pengene. Dette er høy risiko, absolutt. Sammenlignet her med altså ICO, hvis du ser på dette, så er en ny måte å finansiere oppstartsbedrifter på. Ny måte å samle inn penger på. Det minner jo, det er en form for crowdsourcing, som de kjenner kanskje. Altså dugnadsfinansiering, jeg vet ikke hva andre norske ord vi har. Men de kjenner crowdsourcing. Dette er crowdsourcing på steroider. Altså det er crowdsourcing i en eller annen eksponent, fordi det er så mye kraftigere og det er så mye større summer det snakker om enn vanlig dugnadsfinansiering. Vi sammenligner her med VC, altså Venture Capital, og egentlig da kanskje vegen fram mot det som heter IPO, altså en børsintroduksjon. Ikke nødvendigvis, da, men ofte så vil jo slike normale, eller det vi er mest vant med, ofte vil de føre fram til en børsnotering. Og det er jo det tidspunktet der egentlig, i prinsippet hvem som helst kan kjøpe aksjer. I realiteten så er det ikke så enkelt likevel, men i prinsippet kan alle delta i en børsnotering. Men det er mange stadier før du kommer så langt da. Og VC-stadiet er jo ganske tidlig i fasen da. Venture
Capital. Det ene er jo ICO, en er jo desentral, og VC er jo nødvendigvis sentral prosess. Viktig her, en ICO gir bare eierskap til valutaen som blir utvikla, token om du vil. Ikke andeler i selskapet. Bare andeler i token. Stor forskjell på en ordinær finansiering vil jo gi deg rett til en viss mengde aksjer. ICO, rask måte å samle inn mye penger på. Mye raskere enn den tradisjonelle VC-metoden. Risiko for investor, vi så på det, kjempehøy. Han er òg høy for alle VC-baserte prosjekt, men likevel ikke så høy, da. Kvalitetssikring. Hvor sikkert er det prosjektet du går inn i? Det er liten eller ingen kvalitetssikring. Så er hesten som forandrer seg ifra et bra utgangspunkt til latterlig resultat. Altså ingen kvalitetssikring i det. Og kvalitetssikringen er mye høyere i en viss type finansiering. Der må jo oppstartsbedriften presentere ideen for ganske skarpskodde pengefolk. Så jeg er vant med å få og vurdere ideer. Vil raskt plukke ut de dårlige fra de gode. Og går flere runder, slik at det ligger mye kvalitetssikring i den prosessen. Tilgjengeligheten for vanlige folk, da. Det er jo en demokratisering av finansiering. Og å delta i nye bedrifter. Og det er jo det som er det kanskje mest innovative med den prosessen. Denne verden her får ikke vi delta i. Dette er bare for de som har mye penger og er innenfor et visst system. Her kan alle delta. Ja, suksessrate, det er jo motsatt av risikoen. Og sant, det er liten suksessrate i ICO. VC, vanskelig å finne gode tall for det. For det, sant? Det varierer nok òg mye, da. Men høyere enn ICO, helt klart. Hvor mye høyere er vanskelig å si. Hva ser vi? Det er jo særlig fjoråret og i år som har vært de store der ICO-metoden virkelig har eksplodert. Og samtidig så har reguleringsmyndighetene begynt å interessere seg for dette. Så nå er det òg risiko for å bli gått etter av myndighetene. Og det har gjort at vi ser nå en forandring ifra det som heter utility token. Altså egentlig var det et forsøk på å komme seg unna reguleringene. Da du kaller det utility, måtte prøve å distansere seg fra det som heter securities, altså verdipapir. For hvis valutaen eller tokenet ditt blir oppfattet som securities, så kommer du inn under strenge lover. Det er om å gjøre å distansere seg. Og det ble gjort med dette her begrepet. I mer eller mindre vellykka grad, da. Nå ser vi at mange av de som nå starter opp, sier at vi kommer ikke bort ifra vi klarer ikke å vri oss unna denne her med verdipapir, altså securities. Vi kan like godt bare hoppe i det, sant? Vi kan like godt kalle det da, og så får vi heller ta med på kjøpet at det er en del flere ting vi må dokumentere. Blir strengere regelverk. Det er mer brysomt, rett og slett. Men tross alt, da er vi på den sikre sida. Så nå ser vi flere og flere ICO-er som definerer seg som securities. Og prøver etter beste evne å følge reglene. Du kan si at vi går over til å kalle en spa en spa.
I motsetning til tidligere, der jeg prøvde å vri seg om det, der det egentlig var. Og resultatet er jo at du går ifra en del, hva skal jeg si, vanlige folk, eller litt tilfeldige folk som står bak prosjektet, til mer og mer institusjonelle investorer. Du kan si at det kommer litt inn i de vante, tradisjonelle rammen. Så kan være både bra og men så har noen kanskje noen ulemper da. I alle fall for at den her demokratiseringen da tror jeg alle skal få lov å ta på penger. Hvis du ser det på den måten. Hva er da fordelen med såkalt security token offering som det enda blir kalt? I forhold til den vanlige, tradisjonelle metoden, IPO, altså børsnotering og aksjer. Ja, det er jo blant annet at nå kan du begynne å handle dele av et objekt. Hva som helst slags objekt egentlig. Det kan være et hus. Du trenger ikke eie et helt hus. Du kan eie en brøkdel av et hus i leilighet. En bil, et kunstverk, for så vidt. Alt. Det åpner for en mye mer fleksibel eiermodell. Større likviditet, fordi du kan veksle dette token inn i andre digitale token. Du kan lett veksle en halv hest mot en et eller annet. Sant? Fordi det vil være vekslingstjeneste, automatiserte vekslingstjeneste her, så gjør det lett. Global handel, ikke minst. Dette her skjer like enkelt på tvers av landegrenser, så innenfor et land. Landegrenser spiller på en måte ingen rolle for teknologien. Da er det reguleringen som eventuelt setter begrensninger. Raskere transaksjoner, lägre kostnader, opplagt fordel her. Dynamisk oppdatering. Jeg er helt sikker på hva jeg har lagt i det her, men i alle fall mer fleksibelt og raskere. Stabil valuta. Kanskje vi tar litt av det før vi begynner på kakao. Vi har en hel balansegange da. Altså du prøver å holde en kryptovaluta lik en vanlig valuta. Så regel amerikanske dollar eller euro, det er jo de mest, det er jo de fleste sikter seg inn mot da, av disse her stabile valutaen. Poenget med dette er jo skapa en bro mellom vanlige pengesystemet vårt og den nye virtuelle kryptiske verden. Og så er det å ta vekk denne her usikkerheten med svingende vekslingskurser. Så er det et stort problem i kryptoverden. Selv om, hvis vi ser på bitcoin, så kan vi si at bitcoin-kursen siste halve året har vært relativt stabil sett mot amerikanske dollar. Men likevel svinger bitcoin mer enn en tradisjonell valuta. Og det gjør det problematisk når du skal handle. En stabil valuta, den vil jo da prøve å holde stabil vekslingsverdi. Da vil du lettere kunne, i stedet for å sitte med norske kroner, eller amerikanske dollar, euro, så kan du ha de pengene du vil investere for, det kan du ha i en stabil valuta. Med sin reserve, og så kan du ganske raskt handle den kryptovalutaen du er interessert i. Og det er jo denne raskere handelen som er den hele poenget her. Du trenger ikke veksle inn og ut av euro, dollar, for det er tjekker lang tid. Det er ganske bale
Hvis du skal overføre norske kroner til internasjonal vekslingstjenester, så tar det en dag eller to eller tre, da. Og på den tiden så kan jo kursen ha forandra seg ganske mye. Det store spørsmålet er jo selvsagt hvordan klarer vi å holde verdien stabil? Og klarer vi det egentlig? Og da er det jo spørsmål hva slags reserver har de bak valutaen sin? Hvis de har et én-til-én-forhold mellom stabil valuta, f.eks. tether, som vi så på, som er den mest vanlige. Hvis det er et én-til-én-forhold mellom tether og amerikanske dollar, slik det skal være, så bør de jo ha like mange dollar som de har tether. Og jeg tror vi så i den oversikten over hvor stort volum det er på disse her. Så det var litt mer enn 2 milliarder tether i omløp. Det betyr at da må du, for at de skal for at det skal være et én-til-én-forhold, så må du ha minst 2 milliarder amerikanske dollar. Og hvordan du har jo ikke det stående på en konto, sant, vanligvis. Hvordan får du dokumentert sikkerheten her? Det er egentlig bare én måte å gjøre det på. Det er å ha noen uavhengige til å forsikre om at ja, du har verdier tilsvarende det antallet kryptovaluta du har i omløp. Det er ikke nok at du sier det sjøl. Du må ha noen uavhengige til å gjøre det. Og det må gjøre det på jevnlig basis, ellers så kan du fort komme i trøbbel. Så er det òg utfordringa at her er det stort sett sentrale aktører som står bak. Sant? Det vil være litt mye lettere å stenge ned en slik valuta enn en valuta som bitcoin, Ethereum. Det kan òg gi opphav til manipuleringer og andre kurser, f.eks. bitcoin, som har vært derfor påstått at den kraftige oppgangen vi hadde i fjor, i stor grad skyldes tether-manipulasjon. Det er påstått iallfall, og det er òg publisert en artikkel som skal vise det. Hvorvidt det er det, det er en annen sak, da. Men det blir iallfall sagt. Da tror jeg vi går over til det de kanskje har venta på i dag. Neste lysark? Nei. Da tar vi en pause, og så snakker vi på bitcoin-kakao. Skal vi fortsette? Da var vi kommet til stabil valuta. Det er litt ja, så stable coins. Vi så tidligere på Tether er den dominerende stabil valutaen.
Det har begynt å komme flere, og det er ganske bra. Det har vært en del spørsmål knyttet til det. Usikkerhet rundt, har de faktisk nok reserver? Og med en gang folk begynner å lure på det, så kan det bli trøbbel. Og det så vi for en vika eller to siden. Plutselig så stupte kursen på Tether. Han var nye i 0,9, altså 0,9 dollar. Han skal jo være omtrent 1 dollar. Det skal være 1-1 forhold. Så han ligger da, han skal ikke være mer enn 1-2% avvik ideelt sett. Han ligger litt over 1,01, han ligger litt under 0,99, 0,98. Plutselig gikk han ned til 0,90 under dag. Og da var det rykte om at selskapet hadde ikke de reservene de påstod. Selskapet hadde ikke åpnet opp for uavhengig revisjon. Og det er nok at sikkert rykte eller påstander kommer fram, så flykter folk ifra valutaen. Det er folk der de gjorde da, prøvde å kvitte seg med Tether. Kjøpte bitcoin. De fleste kjøpte bitcoin. Det er raskt å gå fra en kryptovaluta til en annen. Det er jo på en måte gjort på en blunk. Bitcoin-kursen gikk opp. Like mye så, eller tilsvarende Tether-kursen som gikk ned. Så stabiliserte han seg senere da, men det var et øyeblikks panikk i markedet. Nå har vi fått flere konkurrerende valuta. Gjør akkurat det samme som Tether. Og det er jo bra at vi får alternativ. For å bare ha hatt en, så får vi noen flere. Så hvis det skulle skje noe skikkelig dramatisk med Tether, så er det jo alternativ å bruke. Om det er mer til å stole på, det vet vi ikke helt. Fordi forløpig så er de så små, så de må få på plass revisjonssystem, ja, forskjellige ting. Men et større økosystem, det gjelder jo hele kryptoverden for så vidt, men særlig her da. Flere valgmuligheter til bedre da. Så, ja. Det var stabil valuta. Så er det dette her med åpne og lukka blockchain. Mange snakker om blockchain som om det var noe helt bestemt. Men blockchain er på en måte intetsigende. Det var sånn dårlig, lite presist begrep. Der jeg egentlig sier er at du ordner transaksjoner, altså verdioverføringer, du ordner dem i blokket, og du hekter sammen de blokkene ved hjelp av hash-funksjoner. Det er blockchain, men også da, det er på en måte på en måte det minst interessante med dette. Og vi har da ulike typer. Vi har bitcoin og for så vidt hele krypto-universet som er åpne, for det meste åpne blockchain. De er åpne, det er en ting. Alle kan se alt. De er også der som heter, vi på norsk kan kalle det vilkårsløse. Altså, stiller ingen betingelser for å ta i bruk, bygge videre på systemet. Permissionless. Akkurat så internett selv. Ja.
Da var lyden tilbake? Ja. Det er bra, for vi hørte ikke det. Larry Page og Sergey Brin, det høres da kjent ut. Google, som startet for 20 år siden. Bitcoin 10 år, Google 20 år. Men poenget er at de slapp jo å spørre noen om å utvikle Google. Det høres jo på en måte banalt ut, men det er ekstremt viktig. De slapp å spørre noen om lov til å lage Google. Mark Zuckerberg spurte heller ingen når han utviklet Facebook. Altså, dette er da permissionless, vilkårsløst. Du spør ingen om lov til å bygge videre på systemet. Slik er det i kryptoverdenen også. Vel å merke de åpne, vilkårsløse blockchain. Og som sagt, de fleste kryptovalutaen er jo slik. Det som er mest inn, og det som er mest interessant, i alle fall akkurat nå, i blant bedrifter, er de lukka kontrollerte blockchain. Av ulike grunner. Det kan vi også kalle permission, sant? Her må du, her er det vilkår for å ta i bruk, for å bygge videre på, og så videre. Det har nok med flere ting å gjøre, at de er redde de åpne blockchain. Blant annet at det åpne blockchain må ha en valuta. Lukka blockchain trenger ingen valuta. Hver en gang du får valuta inn i bildet her, så blir ting mer komplisert. Og så er det jo også det her med bitcoin, for eksempel. Mange ser jo på det som noe forferdelig. Det verste som har skjedd, nærmest. Det er kutt mye frykt og mye misforståelse, ikke minst da. Men i alle fall, i næringslivet generelt, så er kryptovaluta fy. Jeg tror vi kan si det såpass sterkt. Der er den rådende ideen at blockchain-teknologi er voldsomt interessant, bare med hele kryptovaluta ute. Tek bort den, så er det interessant. Nå skal vi se litt på at det er ikke så enkelt likevel å ta bort kryptovalutaen ifra systemet. Da får du et annet system i det minste. I åpne er det også, vi skal se på en tabell her, så fremstiller det litt klarere. Her er det på denne siden ulike typer blockchain. Åpne, lukka. Men altså grader da. Og her er det ulike funksjoner i blockchain. Vi kan begynne på toppen her, så har vi det som blir kallet public, offentlig, vilkårsløse, offentlig, altså tilgjengelig for alle. Ikke noe med offentlig sektor å gjøre, men åpne for alle, så det står her. På lesing, skriving er litt feil uttrykk her, fordi hva vil jeg si å skrive? Egentlig vil jeg si å kunne sende transaksjoner, men skrive, sant? Altså lagre. Det er ikke det hvem som helst som kan gjøre. Det har vi jo vært gjennom mange ganger. Det er jo så her minerene, altså graveren, som får lov å lagre. Og det er til spesielle regler, konsensusregler. Så lagring er noe for seg. Write skulle egentlig stige transact. Da hadde det vært mer korrekt. Men i alle fall, hvem som helst kan bruke systemet til å sende verdier. Commit er jo da selve lagringen. Lagre nye blokker. Hvem som helst kan gjøre det i Bitcoin og andre tidsvarende system. Men hvis de baserer seg på proof of work, slik som Bitcoin gjør det, så må du legge inn en viss
arbeidsinnsats, energiinnsats, for å få lov til å lagre. Så åpen for alle, ja. Men likevel så vil det ikke være alle som deltar i den operasjonen der. Men alle kan gjøre det, det er viktig. Alle kan gjøre det. For eksempel Bitcoin, Ethereum, begge to bruker proof of work. Men du kan si selv valuta som bruker andre konsensusmekanismer vil også havne i den gruppa der. Så det er noe som heter offentlig permission, altså med visse vilkår. Altså ikke vilkårsløse, ikke permissionless, men med visse vilkår. Åpen for alle. Ikke nødvendigvis alle som kan gjøre, sende transaksjoner. Og det er også begrensninger her på hvem som kan lagre. Her er et eksempel på slik blokkjeder. Så går vi over på de som er mer lukka. Først de som da består av et konsortium, altså en gruppe med aktører, en gruppe organisasjoner. Kan være en gruppe av banker, for eksempel. Da er jo typisk innsynet begrenset til den gruppa. Og de som kan sende transaksjoner er også begrenset. Sammenleis de som kan lagre her. Og eksempelet er som sagt, i gruppa med banker så deler i blokkjeder, felles blokkjeder. Og så har vi helt lukka, det du kan kalle enterprise blockchain. Så da er på en måte begrenset på alle områder. Så ifra helt åpne til helt lukka. Det er bare den øverste her, øverste, de helt åpne. Det er bare de som har bruk for en valuta. Alle de andre kan klare seg uten valuta. Fordi det er kontrollert hvem som kan lagre. For så vidt også tilgangen ellers. Og da kan du ha andre måter å sikre blokkjeder på. Her må du ha kryptovaluta, fordi det er insentivet, det er belønningen for å holde systemet i gang for å sikre det. Da trenger ikke du med de andre. For de som da vurderer lukka kontrollerte blokkjeder, så blir det fort du kommer inn på spørsmålet. Hvorfor vil du ikke heller bruke en database? Databaseteknologien er Juno prøvd. Vi har hatt den i mange tiår. Det er en teknologi som er robust. Den er godt utviklet på så å si alle områder. Så da må du, de som da vurderer blokkjeder må kjøre opp mot, altså lukka blokkjeder må kjøre opp mot, hva er blokkjeder vi gir deg som du ikke kan gjøre med en distribuert database? Da er det noen spørsmål, her er fra en artikkel som har tilkoppler spørsmålet. Noen sentrale spørsmål du bør stille. Første er, trenger du å lagre historikken, altså state er da tilstand. Må du ta vare på historikken i systemet? I en tradisjonell database, der har du en post for hver, ja, hver ting du vil lagre litt. Og når du gjør endringer, så oppdaterer du den posten. For eksempel så kunne jeg hatt en database over forelesingen her, og hvor mange som var på hver forelesing. Har jeg bare oppdatert antallet. Men jeg har ikke nødvendigvis tikket vare på hele historikken da. I blokkjeder, da må du ta vare på historikken. Så hvis du har bruk for det, så kan det hende at du har bruk for i blokkjeder. Hvis ikke, gå rett over til en database. Det er flere som skal lagre data. Hvis ikke, database.
Kan du bruke en trusted third party? Kan du bruke en tredjepart som du stoler på, som alltid er tilgjengelig? Ingen behov for blokkjede. Kjenner du alle som skal lagre i systemet? Hvis ikke, så er jo oppe i blokkjeden på en måte naturlig. Da har du ikke kontroll over noe. Hvis du kjenner alle som skal lagre, kan du stole på alle? Igjen, hvis svaret er ja, så trenger du heller ikke blokkjeden. Trenger du noen til å gå etter transaksjonene og blokke den og verifisere dette her? Da er det kanskje open, permissioned blokkjer du trenger. Og hvis ikke, så er det kanskje et fullstendig lukka blokkjer. Men som du ser, poenget her er, de lukka blokkjeden kommer voldsomt fort i, om ikke i konflikt, men de kommer tett opp mot en database. Du beveger deg tett opp til en database, og mange får problemer med å forklare hvorfor de skal bruke blockchain i stedet for en database. For en database vil gi deg så mye mer som blockchain ikke kan gi deg. Raskere, mye mer velutviklet teknologi, enklere å administrere, billigere i drift, stort sett bedre på nesten alt. Dette var lagdelingen som vi var inne på sist. Det viktige lag i blokkjeden. Her er jo oppe i blokkjeden Bitcoin som eksempel her. Men viktig å se på de ulike lagene her og de spesielle oppgavene som hvert lag har. Og vi var inne på det her som vi kaller trilemma. Tre utfordringer som vi ikke klarer å løse på i ett og samme system. Ikke per nå i alle fall. Det er ikke noe system som klarer å løse disse samtidig. Så du må gi avkall mer eller mindre på en av dimensjonene, kanskje på flere. Lukka, altså hvis vi ser på, hvis vi tar Bitcoin og åpner blockchain, så har det problemer med skalering. Altså dette med hastighet og vekse mye mer enn dagens omfang, det er en stor utfordring. Så ikke helt løst. Derimot, god på desentralisering, ekstremt god på sikkerhet. I lukka blokkjede vil være mye bedre på skalering, altså på hastighet og kapasitet, den biten der. Men vil jo typisk kompromisse på desentralisering. Det vil ikke være desentralt. Det vil være noen få som kontrollerer systemet. Sikkerheten kan være god, sant? Men ja. Men typisk minst en av dimensjonene får du problemet. Hvis vi går tilbake til den her. Blockchain er jo det som har fått mest oppmerksomhet. Men så på mange måter er det minst interessante med den nye teknologien. Det virkelig innovative, det ligger her. Konsensusmekanismen, men også koblet til valuta. Hvordan du bruker valutaen til så insentiv. Til belønning, straff og belønning. Dette er det helt sentrale i, og innovative i blockchain-teknologien. Ikke så mye det som ligger her. Så omvendt av oppmerksomheten egentlig. Vi vet at Bitcoin og mange andre bruker proof of work, altså en arbeidsinnsats i Bitcoin og de andre som bruker det systemet, ser det da, og særlig Bitcoin.
ganske store mengder energi som blir brukt hele tiden på denne her miningen. Det er for å finne en spesiell verdi hver tiende minutt. For bitcoin sin del, Ethereum har mye raskere frekvens. Du går i 14 sekunder eller noe. Men i alle fall, dette krever store mengder energi. Derfor blir det forsket på alternative måter å sikre i åpen blokkskia på. Vi har et system som heter Proof of Stake, så Ethereum har sagt de skal gå over til, så de fortsatt ikke har gjort. Da satser du en del av beholdningen din. Hvis det er Ethereum, så må du da sette til sies hvis mye etter, så da er valutaen i Ethereum. Hvis du vil delta i denne lagringen, satser du beholdningen din, og hvis du prøver å lure systemet, svindle, så taper du vel antageligvis alt. Du blir i hvert fall straffet økonomisk. Hvis du oppfører det fint, og det er du som får lagret nye blokker, så får du en belønning, mer eller mindre så i dag. Men du bruker ikke energi på det, for du bruker bare den mengden av valuta du har, alt har skaffet deg. Det er proof of stake. Du beviser at du har en viss andel av systemet, og du satser den andelen. Og du har en ulike varianter av proof of stake. Delegated proof of stake, da er det litt samme metode, men da er det delegert til noen utvalgte. Men likevel på en måte så skal jeg vareta desentralitet. Ja, vi skal ikke gå så mye inn på det. Det er vel de to første her, så er de kanskje de viktigste, i hvert fall mest brukte da. Og her skal vi kanskje heller ikke gå så djupt inn i. Det er ulike egenskaper ved de ulike konsensustyperne da. Men jeg tror vi skal holde oss til de to viktige. Proof of work. Bevis og arbeidsinnsats. Du må rett og slett vise at du har gjort noe. Jobba. Men i vårt tilfelle så er det å bruke energi, strøm. Fordi det er ingen annen måte å komme frem til resultatet på enn bruk av energi. Du kan ikke lure systemet. Du kan jo prøve å trekke opp et tall ifra en hatt, sant? Men det går jo egentlig ikke. Du må bare prøve å feile. Du må prøve så mange kombinasjoner du bare klarer på kortest mulig tid. På den måten. Det er eneste måten å finne denne her verdien. Så vi skal frem til hvert tiende minutt. Kun prøving og feiling så går. Og da går det med ganske mye energi. Det er en konsensusmetode som er eksternalisert. Det vil si at energien, der du satser her, innsatsfaktoren, det ligger utenfor systemet. Du satser ikke bitcoin. Slik som du ville gjort i proof of stake. Det er ikke knytt til noe av det interne. Det er en konsensusmekanisme som er helt frikoblet på sett og vis fra det interne systemet. Det er ganske viktig. Fordi det er en viktig del av sikkerheten her. Ingenting i bitcoin-systemet egentlig kan påvirke så mye den metoden. For det er bare bruk og strøm, rekning, rekner gjennom masse alternativ. Det er kun det det går ut på. Men utfordringen er jo selvsagt energibruken her, og miljø. Det er klart, det er ikke til å stikke under i stol. Og det blir jo løftet frem gang på gang, sant? Med ene skrekkscenario verre enn andre, sant? Bitcoin bruker mer enn energibruken i Danmark, eller i et annet land. Sannheten er at vi vet lite, vi vet at det bruker mye strøm, vi vet ikke hvor mye. Der mangler vi god forskning, rett og slett. Så forhåpentligvis kan vi få litt mer innsikt i hvor mye strøm går det egentlig med.
Stor forstryk, der er konsensusmekanismen internalisert. Han er avhengig av interne faktorer i systemet. Her satser du en del av beholdningen din. Og i og med at det er internalisert, så påvirker metoden også hvordan valutaen og systemet utvikler seg. Og et vanlig ankepunkt mot proof of stake er jo at de rike blir rikere. Rich gets richer. Fordi til større beholdning du har, til større makt har du på en måte til å delta i denne her kappløpet, denne lagringen, og til mer av valutaen kan du tilegne deg ved å gjøre det. Det er en selvforsterkende mekanisme. Men den store fordelen er at dette krever ikke energi. Dette er en mekanisme som er uavhengig av bruk av energi. Den kviler helt og fullt på andelen din i systemet. Og Ethereum har lenge sagt de skal gå over til dette systemet. De har laget noe de kaller difficulty bomb, altså i vanskelighetsbomba bygd inn i systemet. Og det er slik at på et visst tidspunkt frem i tid, så skal det bli så vanskelig å bruke mining her at det blir helt umulig. Nå har de måttet utsette det fordi de har sett at de trenger mer tid da. Men i starten trodde de at dette skulle tvinge de over på en ny metode. Det blir spennende å se hvordan det skjer og hvordan det fungerer. For først når du får system av en størrelse som Ethereum, som har store verdier, det er da du virkelig får teste en slik metode. Det hjelper på en måte ikke at mange mindre valuta har brukere inna, for de er for små til at de virkelig blir utsett for angrep, i hvert fall sofistikert angrep. Så først når du får en skikkelig verdifull valuta, så prøver du et nytt system, da får du testa. Er denne sikker? Gartner er et konsulentfirma som vi kanskje har hørt om. De har noe de kaller hype cycle. Så det er en utvikling som skal beskrive en typisk utvikling for ny teknologi. Her er mange ulike teknologier plassert på denne syklusen. De har delt den inn i fem ulike stadium. Først en innledende, de kaller innovation trigger. Der går bratt opp. Og så har du toppen på den kurven så langt der, og peak of inflated expectations. Det er når opphøysingen er på det største. Vi var kanskje der i Bitcoin rett før juli, rundt juletid i fjor. Tror vi kan si at vi var ganske nær toppen. Og så går det også bratt ned. Desillusjon og musetru på systemet, og det ser ut til å gå rett vest, rett og slett. Her har de, dette er for 2017 da, her har de plassert blokkje her, men jeg vil jo si toppen var vel slutten av fjoråret. Toppen så langt. Så går den i det de kaller trough of disillusionment, altså da er den i dumpy, der alt ser svart ut. Og der stopper det kanskje for mange teknologier. Men hvis du klarer å gjøre noe der, så bygger du deg sakte opp mot et mer permanent nivå. Der teknologien blir tatt i bruk i stor skala og gjør nytte for seg. Plateau of productivity. Det er ganske mye brukt kurve dette her. Hvor godt han er dokumentert vitenskapelig er jeg usikker på. Han er nok mest brukt i konsulentbransje og ja. Men likevel da. Det er for så vidt interessant. Blokkjedeteknologi i praksis.
Og da utenom finansverden. Jeg sa innledningsvis at vi må betrakte kryptovaluta så ganske suksessrikt. Jeg sier ganske, for vi er jo ikke helt av det, men bitcoin har overlevd i 10 år, tross sterke angrep, masse negative omtale, mange som håper på at dette skal forsvinne. Og likevel så virker det som held ut. Enormt med utvikling på området. Så kan jeg si at helsetilstanden i bitcoin er bra. Selv om kursen har gått en del ny siste året, så vil jeg si da, helsetilstanden er ganske bra. Men det finnes jo mange andre bruksområder for blockchain, i hvert fall er det løftet frem som potensial. Da. Og jeg tror vi har bare tid til å se på et eksempel her, men jeg skal vise dere noe som er relevant for dere, og det som jeg har nevnt så vidt før, det er jo vittnemål. Hvor vi kunne lagre vittnemål på blockchain? Det hadde jo vært litt tøft. Jeg har jo nesten lovt ikke at vi skal få kursbevis. Er det kursbevis forresten for enkel kurs? Er det bare slik samlet utskrift, samlet vittemål? Da kan vi kanskje lage en deg. Vi må prøve å få dette på blokkjø. Jeg snakket med noen i Bergen på IT-utdanningen der. Og lurer på om de har lyst på dette som er bacheloroppgaver. At vi kan lagre vittnemål i dikka på blokkjøa. Så det tror jeg var en god idé. Men det blir ikke før at de også skal ha bacheloroppgaver etter jul. Da. Kanskje vi får det til. Jeg skal vise hvordan det kan gjøres. Da vi fort gjør dette. Fordi, poenget her er, og på bitcoin, men på mange andre, så kan du lagre andre ting enn valuta. Du kan lagre informasjon om nær sagt hva som helst. I bitcoin er det et lite felt, ikke mange tegn, der du kan lagre hva som helst. Navnet på mor din, kjæresten, whatever. Vanligvis så blir det brukt til å lagre en hashverdi. Det er altså det vanlige hashverdi som representerer et eller annet, og gjerne et offisielt dokument, for eksempel et vittnemål. Vi skal se nå på hvordan vi kan gjøre det, uten at vi gjør fort forbi her. Det er flere som tilbyr det. MIT har laget et system for det. Universitetet i Nicosia gjør dette. Jeg skal bruke meg selv som eksempel, for jeg har tatt kurs på en masterutdanning på Universitetet i Nicosia. Vi får se hvordan det ser ut når det blir gjort da. Slik ser dette er da et kursbevis fra introduksjonskurset i den masteren. Det er altså egentlig litt parallelt med dette kurset da. Innføringskurs i digital valuta. Vi ser bare hente opp. Ja, her er da, dette er da kursbeviset. Og så det blir da laget en ja, egentlig en rettleying eller en tid av kursbeviset, så følger det da med en dokumentasjon. Hvordan du skal da sjekke at dette er ekte. Du må jo gjøre en del steg her, ikke helt strømlinjeformer. MIT har laget et system som er egentlig mye mer elegant da, og lettere å bruke. Men prinsippet er jo rett her da. Da universitetet i Nicosia har gjort, er at de har tatt
alle vitnemål fra den klassen som jeg tilhørte. Og så har de laget hasjverdier av de vitnemålene. Og så har de lagret den hasjverdien i grunnen igjen på blockchain, Bitcoin-blockchain. Det gir også en slik samling av, det. Dette dokumentet her ligger da på en hash av dette dokumentet ligger på blockchain. Og dette dokumentet inneholder blant annet hashverdier av alle enkeltvitnemålene. Den som jeg har uthevet her er da mitt vitnemål. Og det fungerer da slik, hvis jeg sender en søknad til en land, så kan jeg sende med jeg kan bare sende PDF-dokument av vitnemålet mitt sammen med oppskrift til en potensiell arbeidsgiver. Så da må jeg sjekke at vitnemålet som jeg sender faktisk stemmer med det som ligger på blockchain. Jeg skal ta og se om vi får det til å fungere. Da har jeg egentlig ikke hash generator her. Så tek jeg en eller annen tekst eller fil. Tror det den. Ja, legg merke nå til den der. Den bør være lik det som står i her da. Jeg forventer ikke at det er. Vi kan se på begynnelsen da, 963E3DB, 963E3DB, ja, så langt, det ser det rett ut, og slutter på A-chan 182, A-chan 182, ja. Så hvis jeg var da arbeidsgiver, så ville jeg sagt at ok, det er vitnemålet han her har sendt meg, det er ekte. Og det er garantert av Universitetet i Nicosia, de har sitt stempel på. Og så kan du lage litt av mye mer strømlinjeformer, men da skjønner du prinsippet. Og det som er det geniale her, det er jo at vi trenger ikke nå noen nasjonal vitnemålsdatabase som vi dessverre har opprettet. Bare tull også. Vi har spart ja, en del millioner i året kommer jeg spart på. La den enkelte håndtere vitnemålet sine selv. De håndterer vitnemålet. De får vitnemålet fra høgskolen her. Eventuelt tilleggsutdanning senere. Høgskolen lagrer en hash av alle vitnemålet på denne måten her. Og når de senere skal bevise at de har et vitnemål fra høgskolen på Vestlandet og at de fikk de karakterene, dette er ikke noe de har gått inn og flikker på etterpå, så sender de bare vitnemålet i PDF-form sammen med søknaden deres. Med enkel oppskrift. Så da hvis arbeidsgiver bare kan bruke til å sjekke at vitnemålet er ekte. Og på den måten så sparer vi mange kostnader. Men vi gjør det også mye enklere, sant? En mye enklere måte å håndtere dette på. Og egentlig er dette, altså du gir bare tilbake til den enkelte ansvar for å håndtere vitnemål og sertifikat og lisenser og egentlig alt som leter seg konvertere til en hash-verdi. All slags dokument, men særlig faste dokument. Ja.
Ja, utfordringen her er jo hvordan skal du få tak i den verdien som ligger på blokkjeden? Og da er det ikke helt enkelt i det her Nikosia-eksempelet. Litt klønete. Og derfor MIT, de har gjort dette på en litt mer elegant måte. De har laget en app som håndterer dette. Du må fortsatt gjøre det som du spør etter. Du må ta et hash-avtrykk av vitnemålet du får tilsendt, det dokumentet du får tilsendt, og så må du sammenligne det med det som ligger på blokkjeden. Men i MIT sitt tilfelle så gjør de dette på en måte nesten sømløst i en app. Da. Det gjør det mye enklere. Blant annet oppslaget på blokkjeden, det er jo ikke helt enkelt for folk flest. Så der må du ha litt støtte. Så de har gjort dette en god del enklere. Så det de må gjøre, det er du må ta den der hash-avtrykket. Da må du gjøre av vitnemålet. Men det ja, og det er jo ganske enkelt. Du må laste inn vitnemåldokumentet. Får du hash-avtrykk. Og så må du sammenligne det med det som appen gir deg, da. Den generatoren ligger jo på nettet, så det er bare et verktøy, da. Utfordringen her er jo hvordan vet vi at det som ligger på blokkjeden, er sant? For jeg og du kan jo òg laste opp ting på blokkjeden. Alle kan laste opp ting på blokkjeden. Den er åpen for alle, altså bitcoin og tilsvarende. Vi kunne jo ha modifisert vitnemålet som laster det opp. Og her kommer da universitet og høgskole inn. De må stemple, så å si. De må stemple vitnemålet. Det de da gjør, er at de signerer vitnemålet med sitt digitale sertifikat. Det er deres stempel. Høgskolen på Vestlandet, stempel, lagra på blokkjeden. Det må høgskolen gjøre. Kan ikke overlate det til hver en. Det går jo ikke. Så det er garantien for at det som ligger der, er ekte. Ja, vi stopper der. Og så er det valutaveksling, forex på fagspråket, neste gang. 60. Takk for i dag.